How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mann snakker med en butikkansatt. Hvilken skjorte kommer han til å kjøpe? Hvilken skjorte synes du er best? Den hvite eller den blå? Vel, jeg synes den blå er bra. Den passer bra med den grå jakka di. Synes du det? Men den passer ikke så bra med det røde slipset mitt, gjør den vel? Vel, ja, jeg er enig. Ok, så jeg tar den hvite i stedet for den blå. Hvilken skjorte kommer han til å kjøpe? En mann snakker med en butikkansatt. Hvilken skjorte kommer han til å kjøpe? Hvilken skjorte synes du er best? Den hvite eller den blå? Vel, jeg synes den blå er bra. Den passer bra med den grå jakka di. Synes du det? Men den passer ikke så bra med det røde slipset mitt, gjør den vel? Vel, ja, jeg er enig. Ok, så jeg tar den hvite i stedet for den blå. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time!